Hallo. Åh, dere aktive. Det kjempebra. Det jo veldig kult da, at det ble Dr. Smidig. Det litt sånn snertent og feminint, så jeg var liksom, trodde at jeg skulle ta doktorat, det skulle bli litt sånn noe traust, kallende, en sånn doktordatastruktur eller noe sånt noe. Men Dr. Smidig, jeg må innrømme at jeg liker det litt da. Og veldig glad jeg ikke tok doktorat noen år tidligere, for da hadde det kanskje blitt Dr. Fossefall. Det hadde ikke vært like bra. Ja, jeg synes det veldig, veldig hyggelig å bli invitert til å være med på denne turen. Og jeg, en av de tingene jeg liker best, er jo bekjent med de firmaene jeg forsker på. Og så er jeg veldig glad i å veilede studenter. Og jeg har en student som sitter her som er i sin innspurt. Og han er veldig dyktig og pliktoppfyllende, så han sa sånn, nei, jeg tror ikke jeg kan være med på denne turen. For det er mye å gjøre med oppgaven. Så sa jeg sånn, ja, vi ordner en uke utsettelse til deg, så kan du dra. Så da er han her, så da må dere ta og virkelig sørge for at det er verdt det da. Og hvis noen har noen tips hva man skal gjøre når man har innspurt i masteroppgaven, så snakk med Markus. Markus i hvit genser. Ja, tid. Tid er en knapphetsressurs i våre dager. Og har dere tid egentlig til å sitte i dårlige møter på jobben? Nei, det har dere ikke, og derfor skal vi gjøre noe med det i dag. Ja, jeg har alltid vært glad i teknologi. Det er helt sant. Og jeg ble født på begynnelsen av 80-tallet, og da jeg begynte på barneskolen, så var det teknologien som gjaldt da. Det var Nintendo. Jeg elsket å spille Nintendo. Og så var det Super Nintendo. Jeg vant en Super Nintendo, heldigvis. Og så da jeg begynte på ungdomsskolen, så fikk jeg ta valgfag. Og da valgte jeg EDB avansert. Og da lærte vi å chatte med gutter fra Lillestrøm. Så det var en stor suksess. Og så ble jeg siving i datateknikk, og så jobbet jeg noen år som IT-konsulent. Og så bestemte jeg meg for at jeg ville ta en doktorgrad i systemutvikling. Og det hadde jeg egentlig ikke tenkt å gjøre, og jeg hadde ikke tenkt å bli i akademia egentlig, for jeg elsket egentlig å være student, men det er veldig morsomt å forske. Så ja, jeg blir nok der. Så nå jobber jeg da mot å bli professor i software engineering da. Så jeg har fast stilling på universitetet. Og som forsker så er jeg veldig glad da, i empiriske bevis. Sånn at dere skal tro på meg, at ikke det bare er sånn, jeg alltid elsker teknologi, at det kanskje er et sånn falsk minne som jeg har laget meg. Så skal jeg vise dere at det er helt sant. Hvordan får vi bort den? Da må vi klikke på noen kanskje her. Sånn. Dette er 1997, fredag 15. august. Jeg var sammen med Tina, min beste venn. Jeg må bare si at jeg elsker data. Internett er kjempegøy. Så dette er da fra dagboken min da jeg var sånn 14-15 år. Og så har jeg da først prøvd å skrive sånn vanlige smileys som var vanlige. Men så hadde jeg lært meg sånn internett-smileys som var snudd. Så da har jeg krysset ut og laget de da. Så her er det et slags bevis, og hvis dere ser på de smileyene. Og så tenker dere på, hvilken smiley er det dere føler når dere tenker på møter? Det kan dere få lov til å vise meg nå. På svaret? Nei, jeg liker jo at ting er litt sånn effektivt, så greit å ikke vente med å svare. Og så har jo Jan-Henrik skrytt så veldig da, hvor flinke og flotte dere er, og at dere er aktive og sånn, sånn at jeg håper at... Han sier at det er 160 stykker i salen. Til og med Arne, du må ta opp mobilen, svare. Så hvis vi får den i hvert fall over 100 da. Vi er oppe i 63. Det er sånn, noen er sånn 24 eller ganske trøtte i møter.
hvilke prosjekter dere på. Og noen fornøyde, og noen tjener jo ganske mye penger da, på å være i disse møtene her, så det jo morsomt. Mens dere svarer, så bare fortsette på neste. Og det som Jan Henrik sa, det min store passion. Jeg blir aldri lei av å observere et stand-up-møte. Dere klare hvor mye man kan se på hvordan teamet funker og hva folk jobber med på et stand-up-møte? Det mye. Det veldig, det kjempefri. Du burde prøve det. Så min doktorgrad den handlet jo da, skulle jo handle om teamarbeid i smidig, og så ble det smidig praksiser, og så ble det da stand-up som ble den eneste i verden som da skrev doktorgrad om stand-up-møter. Og da var jeg i Norge, Malaysia, og Kina, og Polen, og Storbritannia. Så jeg var på en måte i hele verden og så på hvordan de hadde det der. Og gjorde da både intervjuer og observasjoner. Så jeg intervjuet mange også, altså det ikke bare stå og være sånn rar forsker i ørene som bare noterer ned, men jeg jo det også da. Og så det dere igjen da. Jeg aner ikke om det noe interessant for dere å høre om stand-up-møter. Så det bare greit å vite på en måte om dere deltar på stand-up-møter eller ikke. Det ganske mange som på det hver dag, faktisk. Overraskende mange. Og nå vi oppe i 111. Det her kjempekult. Veldig bra. Så 50 stykker som på stand-up hver eneste dag, da må dere følge med. Og dere vet jo det at stand-up det var på en måte, boom, det ble den mest populære smidigpraksisen. Nesten med en gang. Så det kom sånn på 2007, jeg husker jeg jobbet på et stort offentlig norsk prosjekt med mange konsulentselskaper. Og da var det det ene konsulentselskapet, de var tidlig ute med smidige. Og det var så synlig da, de reiste seg opp hver eneste morgen, så sto de der, så gjorde de noe. Og vi som jobbet til det andre konsulentselskapet, vi tittet jo veldig bort på de og lurte på hva de drev med. Og så bare, nei, vi begynt med smidig, sa de. Så det veldig, veldig liksom lett og synlig praksis å gjøre da. Og noen av skrømmegurene, de sa jo sånn, hvis du ikke gjør daily scrum, så kan du ikke si at du kjører scrum. Så veldig firkantig der, må gjøre stand-up. Så da det jo bare å kjøre på og gjøre stand-up, og det farlig. Så det ingen god idé, for nå jeg liksom mange sånn, til og med jurister og sånn skal begynne å stand-up-møter nå. Og markedsføring, og det sånn, ja. Jeg kjenner at jeg får litt sånn panikk da, hvis det alt for mange skal kaste ut det. Og de som ikke driver da med passefall, de har da også begynt med stand-up-møter da. Og da i 2014 så var jeg ferdig med min doktorgrad. Og da ble jeg intervjuet av Computer World, og så sa jeg at man ikke skulle begynne dagen med stand-up. Og da ble det stor hei, fordi alle i Norge de hadde stand-up om morgenen. Det var sånn man gjorde det, det sto liksom i Scrum Guidelines da. Og så sa jeg, nei, man må ikke gjøre det om morgenen. Ikke begynne det, det var stor greie, så det er tre fordeler da. Ved å ikke ha det om morgenen, men heller ha det rett før lunsj. Og det første er at faktisk så har jeg observert ganske mange som kommer anpustende 3 minutter for sent til stand-up. Så stand-up begynner klokken 9 eller 8:30 eller når det begynte, og så kommer folk inn døren sånn kjempestresset, ikke sant? Jeg har levert i barnehagen, og jeg har gjort det, og bussen er forsinket. Og så du innfører en stressmoment på teamet hver eneste dag. Det er ikke bra. Og så det dette med avbrytelser. Avbrytelser koster penger. Så hvis du blir avbrutt, og du sitter dypt konsentrert, så tar det 15 minutter i gjennomsnitt å komme tilbake til arbeidet til der hvor du var. Så hvis man kan redusere antall avbrytelser i løpet av dagen, så det bra. Så hvis man da tar stand-up til rett før lunsj, så kan man da ha
ha den ene avbrytelsen. Og så får man da, og så var det også noe som ble sagt i intervjuer, at det var mange som ventet. Fordi man tenkte om stand-up det som avgjør at dagen begynner. Så mange ventet med å begynne på de tunge, vanskelige oppgavene til etter stand-up. Så da på en måte mister du tiden før stand-up, og så mister du stand-up, og så mister du litt tid etterpå. Og så det møtet som bare skulle være 15 minutter, så koster det mye mer da. Så ja, så det jeg flyttet til Lønstad, så har man på en måte ikke noen unnskyldning til å vente med å begynne å jobbe. Da det bare å begynne å jobbe med en gang man kommer på jobb. Og så vet du, man litt mer inne i hva man skal dele på stand-up også. Og så det en annen fordel at man kan da gå til lunsj sammen. Teamet som jobber sammen og deler det de er opptatt av, de kan gå til lunsj sammen og bygge teamet videre. Og så har man også en motivasjon for å slutte i tide, fordi man er kanskje begynner å bli sultne. Og så blir det kø i kantinen. Så ja. Jeg regner, dere er så glad i sånn, alle skal reise seg, så hvis vi kan ta sånn alle, det det kanskje litt flaut, men hvis alle som har stand-up, hva skal vi velge, alle som har stand-up om morgenen, hvis de kan reise seg. Ok, altså alle som har stand-up rett før lunsj, hvis de kan reise seg. Woohoo! Kult, og da håper jeg at dere 4-5 kan snakke med teamet deres, og så i hvert fall teste ut da. Her skal vi eksperimentere, så det kan jo være at om morgenen fungerer kjempebra for dere, og da det liksom bra. Men bare eksperimenter, det alltid lurt da. Okay, jeg vet at denne grafen her veldig stygg. Men vi skal ta den likevel. Dette er da fra doktoranden min. Nei, forsker ikke så god på å lage sånne fine, flotte grafer. Men her ser dere da 15 minutter, det så lenge stand-up-møtet skal egentlig vare. Og hver eneste lille prikk, det var et stand-up-møte som jeg fysisk var i rommet og observerte. Og de her, de var ganske grusomme. Mens den røde her, det i Malaysia. I Malaysia var de alltid veldig flinke til å holde møtet under 15 minutter. Så da var det alltid korte møter. Og hvis folk kom for sent, noe som veldig sjelden skjedde, så sa de liksom sånn, å, beklager, og ikke meningen å komme for sent til stand-up. Mens i Norge så var det vanlig å komme litt sånn for sent, hadde med kaffekoppen, stand-up, hyggelig. Så det var veldig sånn forskjell der da. Mens dere ser jo at den i Malaysia, den gikk opp her, det som var litt kjipt for mine grafer, det ble grafen litt ødelagt. Men det var fordi at det var noen testere, nei, det var noen utviklere som ville legge til testcaser sent i sprinten. Og så begynte da i stand-up en av testerne å gråte i stand-up-møtet. Så da varte det veldig mye lenger. Så det var litt dumt, men så tok det litt tid å komme over det da. I Norge her så var det disse lange møtene, og det var sånn lite møterom. Og så sto vi der, mens Scrum-masteren, hun måtte notere. Så hun fikk sitte. Og det var jo hun som bestemte ofte i sånn indirekte hvor lenge dette møtet varte da. Så dere kan jo kanskje se for dere hva som skjedde her. Her var det litt kortere stand-up-møter. Og det var fordi Scrum-masteren var på lederseminar. Og så har vi også analysert, altså transkribert stand-up-møter, og så sett hva er det folk snakker om stand-up. Og smidig-litteraturen sier at du skal bare snakke om de tre skrømspørsmålene. Hva gjorde jeg i går, hva skal jeg gjøre i dag, og hva er mine hindringer for fremgang? Men det vi fant er at det er mye mer i stand-up. Og det folk sier i intervjuene, det er at det er den problemfokuserte kommunikasjonen. Det er den som gir verdi for den enkelte og for teamet. Så den delen her, hvis man kan øke den, så er det bra da. Hvis vi zoomer inn på de tre skrømspørsmålene, hvilke tror dere folk bruker mest tid på? Hva vi har gjort. Hva vi har gjort, helt riktig, kjempebra. Det var 66%. Og det er jo ganske naturlig, fordi folk er pliktoppfyllende og flinke og gjør en god jobb, men det går ikke alltid så fort som man har tenkt, så vil man gjerne forklare alt. At jeg har jobbet hardt, jeg har gjort det, og jeg har gjort det, jeg har gjort det, men jeg har fortsatt ikke kommet så langt som jeg kanskje sa i går at jeg skulle. Så man bruker mye tid på den. Men så da, hvis man fjerner den, det er ganske mange andre måter man kan fortelle hverandre hva man har gjort på. Så man kan ha det på en elektronisk tavle, eller man kan poste det på Slack, eller hva som helst. Men det er den her, vi begynner å snakke om hva vi skal gjøre, hvordan når vi målene våre, og
Hva det på en måte som hindringer, og hva det som mulige hindringer, det det som gir mye mer for teamet å snakke om da. Så det helt trygt å bare kutte det første spørsmålet. Ok, denne grafen her er ikke så fin, men jeg tar den likevel, siden dere så smarte. Den här viser da, vi har analysert, vi har tatt bort alle som nøytrale. Fordi det som er at de fleste mennesker er faktisk nøytrale til stand-up. Du spør sånn, ah, elsker du stand-up? Så bare, nei, det helt greit. Så hater du stand-up? Nei, så det helt greit. De fleste er bare helt nøytrale til praksisen da. Men hvis vi zoomer inn på de som faktisk negative, eller de som positive, og da spurte vi blant annet, hvor god du til å programmere? Og hvor god de andre på teamet ditt til å programmere? Og det som var en signifikant forskjell var at de som var negative til stand-up, de syns at de andre på teamet var dårligere til å programmere enn dem selv. Mens de som var positive til stand-up, de syns at de andre på teamet var bedre enn seg selv. Og hva tyder det på? Og så så vi også på andre faktorer, da, som at de positive var yngre, og de negative de var eldre og deltar i flere møter. Så det betyr at de som negative til stand-up, de litt mer seniore, de har jobbet lenger. Og hva kan være grunner til at seniore ikke får så mye ut av stand-up som det en junior gjør? Har noen forslag? Jeg så ikke hvor det kom fra. Der, Arne, ja. Jeg skjønner ikke hva juniorene snakker om. Oi, den var kreativ. Ja, det var et godt forslag. Noen som har noen flere? Ja. Det var veldig morsomt. Den likte jeg faktisk veldig godt. Det som at hvis man junior på teamet, da, når vi har spurt folk da, så hvorfor liker du stand-up? De som juniorer, de lærer veldig mye stand-up-møte, og de får hjelp. Fordi de problemene de har, de ofte litt enklere. Og så seniorene der, så sier de, ja, du må bare snakke med den, eller du må bare sjekke ut det. Så de får faktisk løst problemene sine i et stand-up-møte. Men seniorer, de har ofte mye mer komplekse problemer, og det å skulle begynne et stand-up-møte på 15 mennesker, og de fleste som i det møtet har ikke jobbet der så lenge som deg, og skal du forklare den problemstillingen, altså det blir bare å ikke gjøre det da. Så man får ikke for seg selv så mye verdi ut av møtet, fordi du får ikke den hjelpen, og du får ikke løst de problemene. Men jeg likte de andre forslagene, de var nye. Kanskje å intervjue dere en dag. Ok, hvis dere tenker på de beste møtene som dere i dag, ikke tenk på stand-up lenger nå, men vi tenker litt på andre møter også. Så hvis du bare tenker på de beste møtene, hvor mange deltakere dere? Dette er jo veldig vakkert å se, da, det må jeg si. Det liksom, man må ikke være, ja, jeg skal ikke avsløre hva neste tips her, men forskning viser da, at det å ha et møte med 4 til 6 personer, det det beste. Det mange som tenker sånn at det 7 pluss minus 2 og sånn, men det hvor mye man husker, det ikke hvor mange deltakere man bør ha i et møte. Så jeg veldig glad for at dere enige med meg i tips nummer 1. Det å begrense antall deltakere i møter. Det har dere kjent på selv. Det ikke bra å være for mange. Ja, så jo ikke det alltid så lett og alt sånt nå, men hvis jeg på stand-up, ja, et spørsmål, jeg elsker det. Ja. Ja. Var det et stand-up-møte, eller? Ja. Men da var du på en måte junior i det teamet, så du var positiv til stand-up. Bra. Bra, dette
elsket jo dere. Ok, så tips nummer to. Det kommer 10 tips da. Ja, alle bør si noe tidlig. Forskning viser jo at hvis man er aktiv, hvis alle er aktive tidlig i møte, så er det større sannsynlighet da, for at alle er aktive resten av møtet. Så hva kan man gjøre da for å bare få i gang samtalen? Skal du ha et møte på en time? Og så er det bare sånn, ok, kan alle bare fortelle hva som var det morsomste de gjorde i går? Altså, det er ikke så farlig hva det er. Det er bare å få alle til å snakke de første minuttene. Og det tar ikke lang tid. Så det bare, blir bare bli en vane, så bare ok. Og så ikke noe sånn klein, liksom sånn rundt bord, og man skal prøve et eller annet. Altså bare, ja. Dere er jo kreative, så dere har mye bedre forslag enn meg sikkert. Men bare sørg på at alle sier noe tidlig i møtet. Tips nummer 3. Dette gjelder spesielt da når man har distribuerte stand-up-møter, at man skrur på det videokameraet. Så da kan man se hvordan folk reagerer. Du kan se på en måte om folk har tenkt til å si noe mer. Det er så mye mer nyttig å ha på den videoen enn å bare ha telefonen. Den her liker jeg selvfølgelig da. Forskningen min viste at der, de stand-up-møtene hvor noen satt, de var til 60% lenger enn hvis alle sto. Så det går raskere hvis man, hvis man står. Og så skal jo ikke alle, altså her må vi selvfølgelig, alt må tas med klipp, så alt, det finnes forskjellige typer møter. Man har beslutningsmøter, man har informasjonsmøter, man har problemdiskusjonsmøter, og det er forskjellig hvor mange deltakere man burde ha, om man skal stå eller sitte. Men i hvert fall på sånne møter som skjer regelmessig ofte, og som man vil helst ikke skal være så veldig lenge, så burde man stå da. Og så er det også dette med å fylle tiden. Det er jo sånn Parkinsons lov, at tiden, du fyller den tiden du har til rådighet da. Og det er typiske møter. Har du kalt inn til et timesmøte, så fyller man hele timen. Så det å bli litt fint å kalle inn litt kortere, det er lurt da. Gi litt slack mellom møtene. Her er det en, jeg som har vært sånn rar forsker igjen, da, hvor jeg har stått i hjørnet, og så har jeg tegnet en strek da. Når noen har, når en person har snakket til en annen person. Og da var det på en måte to mønstre i disse teamene. Hvilke team er det dere har mest lyst til å jobbe i? Den til høyre sier dere. Ja, her snakker alle med alle. Alle deler, alle engasjerer seg. Å ja, sier du det? Og jeg sier det. Og så bygger man på hverandre og er der, mens her er det, og dere aner ikke hvor mange stand-up-møter som er sånn som det er. Det er sånn, Arne, hva gjorde du i går? Jo, jeg jobbet med det og det og det. Ja, ok, greit. Hva skal du gjøre i dag? Og så blir det sånn rapportering til Scrum Master. Og vet dere hva som er med de møtene der? Scrum Masterne, de elsker det. Og de får så mye informasjon, og er liksom kjapt og putt, og de har full oversikt. Men teammedlemmene, de får ikke like stort utbytte. Ok, så er det hvor mye tid dere egentlig bruker i møter, da? Ikke så mye møter, det. Hva tror du er grunnen til det? Dere sier nei. Dere sier nei? Så bra, for jeg har spørsmål etterpå om dere sier nei. Ja? Akkurat også den mest tekniske perioden. Ikke sant? Ja, han sier at det er veldig hektisk om høsten for konsulenter, og at dere da skyr møtene. Så det her var ikke, så det ser ikke sånn ut om våren, altså. Da. Ja, det er noe jeg skjønner, jeg skjønner. Fordi i veldig mange andre bedrifter så er det i hvert fall over 2,4 i planlagte møter, og cirka 1 i uplanlagte, da. 120 svar, bra. Men hvor mye prosent av møtetiden opplever du er bortkastet? Ja.
Og da er det forskjell på planlagte møter og uplanlagte møter, da. Det er gjennomsnitt. Jeg har vært et annet konsulentfirma og spurt dem om det samme. Og da ble... Ja, nå skal vi se om det blir det samme, faktisk. Hvor mange prosent i planlagte møter som bortkastet. 120 svar. Ja, nei, nå ble det faktisk 39%. Og i det firmaet var det 38 da, så dere kaster bort bittelitt grann mer tid, men så er du ikke så mye møter da. Så da går det vel greit. Det var en sånn studie fra Microsoft som sa sånn 69% av møtene ikke var produktive. Og så hadde de sånne rare svaralternativer, og det ene svaralternativet var sånn 17% hadde svart «Jeg vil heller se maling tørke». Enn å være et statusmøte. Så jeg begynte, oi, kanskje det noen kjedelige svaralternativer. Og da kommer vi til tips 6. Siden dere så jo da her at tiden man kaster bort i uplanlagte møter, den er jo mye mindre enn om møtet er planlagt. Så da burde man heller ha tid til flere uplanlagte møter. Fordi det er bare kun at folk er på plassene sine, og du kan bare si sånn, ok, nå går vi inn på stillerom, diskuterer denne problemen nå. Og da viser forskningen at da er diskusjonen mye mer fokusert, og man tar raskere, gjør altså alt skjer mye raskere da. Så det er bedre med uplanlagte møter. Og da er det veldig farlig i de firmaene man kommer inn i sånn, at alle må boke inn hverandre, fordi at det aldri er noe ledig tid i kalenderen. Så hvis du skal ta til den personen, så må du boke inn, og så blir det bare masse bookinger. Så må man prøve å få flere tid i kalenderen til uplanlagte møter da. Og da trenger man også nok møterommene, selvfølgelig. Så man kan bare gå inn. Er det noen av dere som har FOMO? Alle vet hva FOMO er? Du har FOMO. Hva betyr FOMO? Yeah! Har dere FODO? Vet ikke helt. Vet dere hva FODO er? Yeah. Fear of disappointing others. Hva skjer hvis man har FOMO? Kan det da være at man takker ja til en møteinvitasjon, bare fordi du vet ikke, du er litt redd for å gå glipp av hva som kan bli delt i det møtet, eller at du skal falle utenfor en kommunikasjonsloop? Og hvis man takker ja til en møteinvitasjon fordi man har FODO, så er det på en måte, ah, nå har jeg blitt invitert, og de forventer at jeg skal komme, så må jeg nesten møte opp. Og det er heller ikke bra, da. Så er det dette om man skal da forlate et møte, midt mens du holder på, for du finner at nå er det ikke bruk for meg mer i dette møtet. Nå er det mye mer nyttig at jeg går og koder på den og den tingen. Jeg liker alltid de som svarer at jeg har FOMO og FODO. Alle, det er jo mange sikkert som er på denne turen her, fordi man, eller, jeg vet ikke hvor mange... De som ikke er med på denne turen har i hvert fall ikke FOMO. Ja, spørsmål. Ja, det er et veldig godt spørsmål. Han spør om hva er forskjellen mellom FODO og det å ikke ville være frekk. Fordi at hvis du er frekk, så er du litt redd for å skuffe andre. Så kanskje vi må bare slå sammen de to. Ja. Var det lov å svare på flere alternativer på denne? Nei, jeg tror ikke det var lov. Var det lov? Nei, gjorde det? Oi. Ja, men hvorfor ikke? Det kan jo være flere grunner til at man ikke vil gå fra møtet. Dette med at man er frekk da, når man går fra møter.
det jo veldig sånn naturlig og veldig sånn norsk. Så en som ikke er redd for å gå fra møter og være frekk, vet du om det er? Det er han her. Hvis han sier selv at hvis han ikke har noe mer å bidra i et møte, så går han. Han kan jo selvfølgelig det, men han sier også at de ansatte, hvis de føler at ikke de har noe mer å bidra med i møte, så har de lov til å gå. Så da må man snakke om dette på forhånd. Må vi si sånn, ok, nå skal vi ha en måned hvor vi prøver at det er greit å ta en møsk. Så hvis jeg føler at jeg ikke har noe mer å bidra med, så kommer jeg til å gå. Det er ikke fordi jeg er frekk eller vil skuffe deg eller noe sånt, men det er fordi at det er hektisk nå, og jeg er nødt til å gå og jobbe på andre ting, og så kan du heller si fra på Slack hvis jeg må komme inn igjen. Så på en måte lager en slags sånn taskforce, som bare, ok, nå skal vi jobbe med å prøve at det er lov å gå fra møter, så ikke det blir en sånn frekk greie, men at det er greit, da. Og så er det tips 8. Noen firmaer så er det veldig sånn, du kan ikke gå i et møte uten å ha PowerPoint, men jeg vet ikke om det er sånn for dere. Men, ja. Noen sier nei, så, men i noen firmaer så er det sånn, ok, du må ha med en PowerPoint for å vise at du liksom møter er forberedt og sånn. Og hva skjer når du har med en PowerPoint inn i et møte? Alle stirrer på den PowerPointen og begynner å henge seg opp i ting som egentlig ikke har noe med det møtet å gjøre. Så man, ja. Så dette er da Sheryl Sandberg i Facebook. Hun sier at det ikke er lov å ha med PowerPoint når hun skal ha møter, da. Som det er en misforståelse fordi Facebook trodde at det gjaldt at ingen skulle ha med PowerPoint i møter. Så, men ja. Ja, alltid. Ok, dette her pleier ikke å få så veldig mange likes. Folk synes det er kjempeteit. Og det skjønner jeg godt. Jeg har to eksempler på at jeg har brukt dette, eller ikke brukt dette tipset. Og det var for en uke siden, så hadde jeg et møte med noen andre forskere. Og så sier han denne forskeren, ja, la oss starte med 2 minutter stillhet. Og så sitter vi der, jeg er kjempestresset, og så skal jeg bare sitte der i 2 minutter stillhet. Og det var ikke gøy, det var bare kjempekleint da. Men så var jeg på styremøte i dataforeningen, hvor da noen hadde jobbet med et sånt strategidokument, og vi skulle ha en 2 dagers workshop om dette. Og det var forventet at alle hadde lest det dokumentet før man kom. Og ja, alle skal lese det, og alle hadde lest det, og sånn. Men alle hadde jo ikke lest det dokumentet. Så hvis man da hadde bare satt seg ned, det hadde ikke kostet mye å sette seg ned i 5 minutter og bare, ok, nå tar alle skummer gjennom friskere på hva som står i det dokumentet, så vi vet hvor vi er. Så da kan alle lande litt, ok, nå er jeg i dette møtet, nå skal vi diskutere dette, dette er bakgrunnsinfoen. Så det er på en måte bare, kanskje jeg burde kalle det sånn egen tid, eller et eller annet sånt nå. For det handler også om at i retrospektiv, for eksempel, i stedet for å buse ut om at alle skal snakke, så er det den fine teknikken med å skrive gule lapper for seg selv først, og så dele og bygge på hverandres ideer. Så fint med den stillheten om å få lov til å tenke litt i fred, før folk bare begynner å diskutere ting, da. Så egentlig bare gi folk tid til kontekstsvilting? Ja, egentlig gi tid, folk tid til kontekstsvilting. Kanskje det er det det skal hete, tips 9. Gi folk tid til kontekstsvilting. Og sette seg inn, ja, så blir jo det. Ja, bra. Jeg pleier å legge vekt på at forskjellige mennesker tenker annerledes. Noen tenker kjapt, og andre tenker sakte. Ja. Og veldig ofte så blir det de som er utadvente og tenker kjapt som dominerer møtet. Ja. Og det er en fin måte å slippe. Veldig. Så det han sier er at de som er veldig utadvente, typisk sånn ekstroverte som på en måte tenker kjapt og bare vil begynne å snakke om det. Det er sånn de på en måte reflekterer, eller sånn snakker om det med en gang. Mens andre har litt mer tid på seg til å formulere hva man egentlig har lyst til å si. Sånn at dette kan være en måte å få alle inkludert på det. Spørsmål? Ja. Det er kjempebra, ja. Så det å få folk til å lese agendaen og få folk til å lese bakgrunnsdokumenter er bare supert. Det blir så mye bedre møte når alle vet hva man skal diskutere. Og det er jo veldig mange som, altså det er så travelt når folk løper fra møter til møter. I gamle dager så var det jo sånn, problemet med å jobbe på en fabrikk, og så var det monotont arbeid, det var kjedelig. Mens nå så er det liksom, du har fragmentert arbeid, du har sånn information overflow, altså det skjer ting hele tiden, og du har så mye forskjellige ting du skal gjøre. Så ja, så det å kunne lande litt og sette seg inn, det er viktig da. 24 som likte det tipset.
Og så det virkelig litt sånn opplagt, da. Men forskning viser at du får bedre møter hvis man litt flinkere til å gi støttende kommentarer under møtet. Så hvis man... Det lov å le, da, i møter, selv om det sånn, kan være kjedelig, så liksom det å prøve at vi skal le litt mer og støtte hverandre mer og ha det hyggelig, så det er bra, da. Og får du det bedre i møter, så viser forskning også at du får det bedre på jobben. Kanskje ikke dere synes det så lite i møter, da, men jeg tror det, da. Dette tror jeg at jeg vet svaret, da, på hva som kommer til å vinne. Så hvis dere ser for dere at dere har 10 timer med møter, og så skal dere fordele det utover uken. Når vil dere ha... Hvilken dag vil dere ha flest møter på? Hva sa du? Ja, planlagte møter. Fordi, ja. Mest planlagte møter. Mandager, det var faktisk... Det her var ikke det jeg hadde forventet i det hele tatt. Svarte du noe annet, bare for å være litt så vanskelig. Det var gøy møter på mandager, altså. Ferdig med det? Ja, det var jo en fin tanke. Man får ekstra gruer deg på søndager til å gå på jobben. Nei, jeg ikke negativ til møter. Altså. Jeg veldig glad i kommunikasjon, jeg, at folk skal snakke sammen. Ok, mandag, onsdag, tirsdag. Det her var helt... Alt siden jeg spurte før, så det tirsdag som har vunnet. Så dere mener at mandag er bedre dager for møter. Det noen som vil... Jeg husker kommet noen kommentarer. Ja. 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 Det liksom greit å fordi da trenger du ikke å sitte og ja. Ja, det var bra kommentar at mange møter krever ikke så mye. Det mye vanskeligere å skulle utvikle noe komplekst enn å sitte i et møte og diskutere noe, så det å ha møter da på mandager, det kan være god idé, men kanskje ikke sånn vanskelige beslutningsmøter og sånn da. Ja. Jeg synes også mandager er bra, fordi da får du kanskje ofte planlagt mye hva du skal gjøre resten av uka. Ja. Da får du lagt rammene, og så jobber du på mandag, så har du møte om kanskje det samme tirsdag, og så det du gjorde på mandag, nei, det var ikke det vi skulle også. Ja, så hvis man har det på mandager, så får man planlagt mer hva man skal gjøre den uken? Jeg ønsker ikke å ha møte på mandager, fordi jeg ønsker å bli produktiv og komme i gang etter her. Ja. Da trenger jeg tid til å sette meg ned og komme inn i alt som har tatt meg trenger å kunne og jobbe med ja. Etter helgen. Så du heier på tirsdag egentlig? Ja, eller jeg er egentlig på fredagen, fordi det er tidlig helg. Ja, så han sa det at han ville være mer produktiv på mandager og komme litt i gang og huske liksom, hva var det egentlig jeg jobbet med forrige uke før man på en måte begynner med møter da. Var det en kommentar fra deg? Anne? Ja. Alle ledermøtene og salgsmøtene i Norge er på mandag. Ok, de er ikke så krevende. Ja. Jeg tror det interessant hva slags gruppe mennesker vi hva slags roller vi har i møtene vi går i, og hvilke typer møter vi går i. Ja. Vi er jo veldig, de aller fleste her supertekniske, ikke sant? Ja. Så det veldig forskjell på hvilken rolle man har, og hva slags type møte man skal ha, da. Og kan du råd til mandag greier på møter, for da det minst kriser. Minst kriser på mandager, ja. Det er de nye problemene etter. Ja. For det å skulle gå i et... Da har du tid til å holde noen møter. Ikke sant? Tirsdag så er mailboksen full av ting du monterer. Ja, så det å gå i et møte når du har de krisene, det er ikke gøy. Det er sånn at du som er glad i smaket. Ja. For da... Var det noen her borte som hadde noen hender i været? Dere blir liksom litt glemt der borte, for scenen er liksom bare til hit. Ok, bonustips. Det må man jo alltid ha.
Nej, först hvis någon har lyst til å bidra til forskning, så kan ni svare på det spørsmålet, men det helt frivillig, og det skal ikke vises frem her, da. Dette en standardtips, da, som man på en måte alltid har, som å lage en agenda. Og så får man alltid tenke sånn, trenger jeg virkelig det møtet? Kan jeg bare diskutere det på Slack, for eksempel? Det på en måte første. Og så prøve å heller kalle inn til 40 minutters møte, og ikke bare ta en time fordi Outlook foreslår det, for det vanskeligere å avslutte før. Og så prøve å snakke om dette med at man har lyst til å prøve å begrense antall møtedeltagere. For hvis man sier sånn, ok, nå skal vi jobbe med at vi har litt færre deltagere i møtene, for da blir det bedre møter. Og da må vi ha transparens da, så må vi være åpent hva vi har snakket om i det møtet. Alle må få se hva som er diskutert og hva slags beslutninger som har tatt, så ingen føler seg utenfor. For det ikke hyggelig, man vil jo gjerne vite hva som skjer. Så det at man passer på at man prøver å invitere litt færre, og så heller åpne om hva som skjer, og si at folk kan komme med innspill utenfor møtet. Det er bra. Og så hva slags møte man egentlig trenger. Kanskje man kan ta et gående møte, kanskje man kan tenke litt annerledes. Og så er det mål og agenda, og gjerne sånn, noe som kan distribueres på forhånd, og da gjerne 2 minutter stillhet begynnelsen av møtet, så alle kan bare catch up på hva som står der. Og siden jeg glad i teknologi, da, så har jo Microsoft kommet med noe sånt som heter My Analytics, men jeg vet ikke om dere bruker Microsoft-produkter. Nei, det kommer sikkert noen Google-greier snart, som da sier hvor lite for deres del er man er i møter, og hva man kan gjøre for å på en måte få litt mer sånn gode sånn arbeidsperioder. Da. Og så er det noen forskningsartikler på venstre, og så er det ikke alle som synes det er så morsomt å lese som meg, så da har jeg også tatt med 2 bøker som har veldig mye forskning i seg. Da. Av Morten Hansen, Suverent på jobb, og Daniel Pink. When. Ok, så er det lov da, jeg liker å liksom få med alle, det er noen som ikke, jeg liker heller ikke å liksom rekke opp hånden og stille spørsmål når jeg sitter i salen. Så det her kan man da skrive inn, hvis noen vil det, eller? Har vi en sånn mikrofon vi skal sende rundt, eller hvor mye tid har vi? Et par minutter? Ja, kanskje du vil? Ja, spørsmål. Kontekst-switching var nevnt, yeah. og også det å legge stand-up til før lunsj, yeah. Slippe den litt tid etterpå. Er det gjort noe forskning på hvor lang tid bruker man på å komme inn igjen i zonen da? Yeah. Det som utvikler gjerne kjent for å like veldig godt og være avhengig av for å få ut den. Ja, jeg kan sende deg en morsom artikkel som har sett på utviklere hvor lang tid det tok før de committed koden og noe sånt nå, men det var i hvert fall 15 minutter det tok å komme inn i arbeidet. I den zonen da, hvor du på en måte var der hvor du slapp før du gikk i møte da. Så det var 15 minutter, så det er ganske mye. Et spørsmål rundt Sheryl Sandbergs prinsipp om ikke noe PowerPoint i møter. Ja. Et norsk problem kanskje er at det ofte er veldig uforberedte møter som ikke har noen plan og struktur. Mm. Og da er det også å kreve at de som skal snakke har forberedt seg, er et nyttig trekk da, for å få opp kvaliteten, at det er nyttig for alle. Ja. Det er ikke lov å bare komme inn og prate løst over kaffe. Nei. Hva tenker du om det? Ja, jeg synes det er kjempebra virkemiddel hvis man har den motsatte situasjonen, da, at folk må ha litt mer fokusert kommunikasjon i møte og må forberede seg mer, så er det lurt å si at skal vi ha det møte, så må jeg ha PowerPointen på forhånd. Eller må kanskje ikke ha på forhånd, men at man i hvert fall må være til stede i møte. Det er noen som går så langt og sier at hvis jeg skal møte opp i det møtet, så skal jeg ha på video de 3-4 tingene som er det viktigste for møtet. Eller sånn, for da, liksom, da, hvis folk må spille seg selv inn og så sende det til han som skal inn i møte, så er det litt mer arbeid, da, men sørg for at folk forbereder seg da, med hva som egentlig er det viktigste. Du har et spørsmål på skjermen. Åh, kult! Kostnaden av kontekstbytter versus flere uplanlagte møter. Ja. Så her må man jo ta en vurdering da. Fordi det er jo sånn type sånn
Hvis alternativ, altså se for en utvikler som sitter med headset, du jo ikke keen på å forstyrre han, men det ikke så mye bedre å sende en møteinvitasjon heller, og så man går rundt og gruer seg til torsdag klokken 14.30 for å ha det møte, og da må huske på hele torsdagen at han skal i det møte, eller hun. Så, ja, bedre å ta et uplanlagt møte, men kanskje hvis den personen bytter litt på å ha headset av og på, så kanskje du kan vente en halvtime hvis den ser veldig konsentrert ut da. Ok, da har vi siste da, Erik. Ja. Ja, nå ble det litt urettferdig da, mot liksom, de som rekker opp hånden versus de som her da. Det kan jeg tro nemlig jeg får et nytt spørsmål hvis jeg gjør sånn. Men ok, jeg vil jo ikke være frekk heller. Så vi tar det først. Ja, har man forsket noe på økonomiske insentiver for å få kortere møter? For eksempel halv eller tre kvart lønn for tiden man bruker i møte? For da mistenker jeg at alle vil bli veldig fort ferdig. Ja, det var veldig kult. Bra, bra. Skal noteres. Ja. Kan du gi meg 1,25% 1,25 ganger lønn da, når du har funnet resultatene? Jeg tror det vil være positivt. Ja. Du tror at forskere blir rike, det gjør de ikke. Ja. Men svaret var at man ikke har forsket noe på det? Nei, det har man ikke forsket på. Det var veldig kreativt. Gi folk redusert lønn når de er i møter. Så... Hvor mange spørsmål har du igjen der nå? Vil du anbefale å gjøre mye for å unngå distribuerte møter? Nei, det vil jeg ikke. Så hvis du skal ha et distribuert møte med noen du kjenner, så kan diskusjonen i møtet bli vel så bra. Hvis du skal snakke med mange folk, og du ikke helt vet hvem du har, så den på en måte face-to-face-kommunikasjonen mye viktigere. Da. Så det ikke farlig å ha distribuerte møter, men skru på videoen. Jeg kaster over det. Så bra. Ta to til da. To til? Men jeg liker jo ikke å gå over tiden, det skal man ikke gjøre i møter. Nei, men det min skyld. Ok. Oi, mitt perfekte møte. Alle vet hvorfor de til stede i møtet. Det cirka maks 4 personer, og man... sammen klarer å komme opp med en bedre løsning enn man hadde klart alene, fordi man diskuterer de riktige tingene, og så varer det kortere enn man hadde tenkt at det skulle, og så det uplanlagt. Du vil ha mat i møte? Nei, da varer det mye lenger. Effekten av å ha store samlende møter for en hel organisasjon, det vet jeg ikke om det finnes noen forskning på, det har jeg ikke funnet. For det har i hvert fall funnet sånn forskning på at sånn, som man gjør sånn teamwork-øvelser, så har ikke det så stor effekt på, på en måte, hvor bra man gjør det på jobben og hvor godt team man blir. Da. Sånn klatring og sånn. Eller dra til Praha og sånn, jeg tror det bra. Da. Så nei, jeg vet ikke hva som effekten. Hva tenker dere? Hæ? Lagånd. Lagånd, ja. Får dere lagånd av samlende møte? Ikke hvis det et veldig, veldig kjedelig infomøte fra toppledelsen på Skype, på en måte. Jeg vet ikke, eller kanskje de bra. Jeg har i hvert fall observert noen utrolig kjedelige sånne infomøter, som har vært sånn company-møter, da. Det ikke bra. Okay. Vi gir oss der, tror jeg. Ok. Var det slutt? Men jeg skal være her helt til flyet går hjem på mandag, så det bare å snakke med meg om dette. Jeg synes det veldig gøy. Så tusen takk!